Jeg heter Åse Harket. Jeg har vært med i Fjell kirke i 50 år. Nå er kirken 40 år i år. Men jeg var med 10 år før kirken kom. Jeg har hatt mye med interiøret i Fjell kirke når den var ny. Jeg har også hatt med kirketekstilene. Og hatt nå en veldig hyggelig samtale med Ivar prest. Og vi har gått igjennom mange hyggelige ting igjennom mange år. Åse og Olav Harket flytta til Fjell i 1970 inn på et nybyggerområde. De ble raskt med i arbeidet for å etablere kirken. Olav var nestformann i hovedkomiteen for kirkesaken og leder for byggekomiteen. Da bygginga etter hvert kom i gang, ledet Åse arbeidet i komiteen for inventar, tekstiler og utstyr. De var med på å skape et godt fellesskap mellom naboene som etter hvert flytta inn i området, blant annet gjennom kirkeringen på Galterud. Åse, som nå nærmer seg de 90, er fortsatt aktiv i kirka og føler et ansvar for den. Nylig tok hun til orde for å kjøpe brudestoler, som har manglet siden starten. De kommer på plass i løpet av jubileumsåret. Denne samtalen ble spilt inn hjemme hos Åse på ettermiddagen 28. februar, og er en del av podcasten som ble gitt ut i forbindelse med Fjell kirkes 40-årsjubileum. Og navnet mitt er Ivar Flaten. Da sitter jeg her med Åse Harket. Veldig fint å få komme hjem til deg, Åse. Du, det var veldig hyggelig. Jeg gledet meg til dette. Vi har jo snakket en stund om dette, og jeg har tenkt lenge på det. Fordi, som du vet, så snakket jeg nå med flere som var med fra begynnelsen av med etableringen av Fjell. Og du og Olav kom jo hit veldig tidlig, hit til fjellområdet. Si litt om det, akkurat den flytting og sånt. Det kan jeg gjøre. For vi var en av de første som bygde her på feltet. Det var 6 som fikk utdelt tomter til å begynne med. Mm. Og vi var en av de. Ja. Så når vi kom da, flyttet inn i juni 1970, så var vi veldig spent på, etter hvert som husene ble bygd, hvor mange, er det noen kjente, er det noen, hva slags mennesker får vi rundt oss? Mm. Og det var jo veldig spennende. Dette var som sagt i 1970. Mm. Og så var det da Munkejord kom 73, tipper jeg. Presten? Munkejord, som han var rektor. Munkejord han var en rektor. Av de som hadde startet, var med og startet de første kirkeringene på Fjell. Ja. Sammen med disse to pensjonerte prestene, blant annet. Ja, og de prestene bare la oss, altså Munkejord var rektor på Fjell skole? Han var rektor på Danvik kristen ungdomsskole. Åja, på folkehøyskolen? På folkehøyskolen. Ja, akkurat. Mm-hmm. Så der var Munkejord. Ja. Kanskje han var pensjonert, men han var jo en godt voksen mann den gangen. Mm-hmm. Og de pensjonerte prestene, det var jo da Gjesdal, gamle prosten i Bragnes. Mm-hmm. Og det var Garpestad som var pensjonert fra Strømsgodset. Ja. De hadde flyttet inn i en av blokkene på Fjell, som da var ganske nytt. Mm. Så det betyr at, sånn som vi har nevnt i andre samtaler, at de kirkeringene hadde initiativet for å få en kirke her lokalt på Fjell, Galterud. Ja. Det initiativet kom på slutten av 60-tallet, rett og slett, av disse som du nå nevnte. Det må det ha gjort. Ja. Slik at det var etablert en kirkering. Ja, og det var ønskelig om å få etablert flere. Ja, ja. Mm. Det var det. Ja. Og det med kirkeringer, det går jo litt i navnet at
det var om å gjøre få så mange ringer som mulig. Ja. Etter flere ringer, til mer penger, kunne man samle inn med tanke på eventuell kirke. Mm. Og kirkeringene, jeg har hørt mye snakk om det siden jeg ble prest her, og hørt litt om historien. Ja. Og jeg har hele tiden tenkt på dette med økonomien. At, ikke sant, at det var et premiss å samle folk og motivere folk for å bli med på dette. Ja. Men det var jo i realiteten kristelige møter. Det var jo det. Det lå i bunnen. Ja. For det var jo det som også var spennende, hvor mange som var interessert i å være med i disse kristne, for det var jo en kristen kirkering. Eller var kristen, hva skal jeg si, basert på å få en kirke. Altså jeg tenkte i en annen samtale, så assosierte jeg til liksom husmøte, sånn som Hauge fra gamle dager, Hans Nilsen Hauge og bedehuskretser, ikke sant, når man samles i hjemmet til lesning av Bibelen. Man ber kanskje sammen, man synger salmer, og så mobiliserer for saken. Ja. Og det kunne være misjonsmøter, noen sånne møter noen steder, ikke sant? Hvor en strikket og samlet penger til misjon, men det her var en samling om den lokale kirka som var viktig. Ja, ja. Mm. Og her var det jo alltid samling i hjemmene for de som flere stilte da hjemmene åpne for å ha disse samlingene. Mm. Det betyr kanskje at det har vært noen sånne samlinger her i huset, eller? Her har vært mange. Ja. Her har vært mange opp igjennom, helt til vi fikk kirken. Var det den samme kirkeringen som Bodil Nei, var med? Nei, hun var med i en annen. Ja. For det var mer i Solsvingen. Mm-hmm. Mens her var det mest, de fleste her var fra Galterud da etter hvert, som disse byggene, eller husene, ble bygd. Mm. Og vi så liksom at det var om å gjøre å ta kontakt med de som kom inn, flyttet inn. Mm. Så det var jo nettverksbygging og bekjentskapsbygging og sosialt nettverk også. Var jo det. I stor grad, den ble kjent. Og du kan ta Bjørg og Ove, som Norø, de kom jo dobbelt opp, både senior og, Ove. Olav først, som Bjørg forteller, hadde stor tomt. Han hadde stor tomt. Og som inviterte sin sønn, da, Ove og kona, til å bygge der. Stemmer. Ja. Ja. Og Olav var jo også med blant de første når det ble dannet, men det kan vi kanskje komme tilbake til. Det der vet jeg også, jeg har jo sett på papirene, så Olav, han ble utfordret av menighetsrådet i Strømsø til å lede den komiteen som skulle formalisere liksom innsatsen da, fram mot byggingen. Ja. Og der satt vel Olav, din mann. Olav var også der, ja. Og ble leder etter hvert, etter en 3-4 års tid. Ja. For Noru, han senior, han ga seg etter hvert da, som han ble pensjonist. Jeg har faktisk det brevet som han skrev til menighetsrådet. Ja, du har det. Ja, der har han sagt, han takker for for at han fikk lov til å være med på det, og at det har vært inspirerende, og at han synes det har vært fint, men at han har opplevd det som for at det blir for mye i forhold til jobb og sånt, så han anbefaler da Olav Harket. Ja. Som da tok. Veldig morsomt. Ja. Men Åse, kan du ikke si litt om bakgrunnen din nå? Altså, tenk før, altså helt fra begynnelsen av, hvordan hadde det seg at du kom hit til Drammen, og hvordan møtte du Olav, og si litt om det? Ja, men kjære Ivar, det er jo en kjempelang historie. Ja, jeg vet. Ja, det har noe med Amerika å gjøre. Har det ikke det også? Det er jo det vi hadde jo. Ja, men vi må høre det litt. Fortell litt om det også. Ja, det var jo, jeg var jo 21 år. Mm-hmm. Og hadde utfartstrang. Jeg kom jo fra Gjøvik. Mm-hmm. Og det ble nok litt trangt for meg der etter hvert. Ja.
Og så så jeg en annonse i Gjøvik-avisen, hvor en familie søkte etter hjelp til passe fire barn. Og ja, være sammen med barna. Og så kontaktet jeg den familien på Gjøvik som hadde denne annonsen for de som var i Amerika da. Og ja, så den familien som trengte hjelp? I Amerika. De var i Amerika, ja. Ja. Nettopp, ja. De var i Amerika. Ja. Oi, oi. Ja. Uh-huh. Og jeg kjente en som hadde vært der tidligere. Mm-hmm. En slags au pair. Ja, det greie, tidlig, kan du tidlig si. Tidlig variant av det. Ja. Ja. Mm-hmm. Nei, og så ble det jo sånn at jeg fikk jobben. Ja, jeg kunne si mye om det. Jeg vet ikke om mye akkurat. Jeg tror ikke vi skal gå så mye inn i det, men akkurat på den linken, hvordan du og Ola møttes ja, og hele greia der. Ja, og så var jo det sånn at jeg skulle da reise med Stavangerfjord. Dette var i 57, våren 57. Betydelig reise, lang reise. Ja, det var jo det. Og hjemme, de visste jo ikke helt, kommer jeg hjem igjen, eller hvordan blir dette her? Men i hvert fall så møtte jeg Olav på Stavangerfjord. Ja. For da hadde han vært hjemme og søkt emigrasjon. For han hadde studert noen år tidligere. Ja. Og var hjemme og søkte emigrasjon. Og skulle over og jobbe i det firma han hadde jobbet tidligere. Ja. Og da ble det sånn at Olav og jeg ble jo veldig godt kjent på den uka vi var på båten. Ja, tenk deg en ukes reise. Ja. Et krus nesten. Ja, det er jo det. Ja. Fabelaktig. Og da ble vi, altså vi knyttet av sterke bånd. Veldig sterke bånd. Dere fikk et godt øye til hverandre, er ikke det det heter? Det var det vi gjorde. Ja. Ja. Mm. Og så ble jo jeg møtt på brygga da i New York. Kjørte til en stat som heter Connecticut. Og Olav, våre veier skiltes, for han skulle jo være i New York. Ja. I Brooklyn. Og så ble jo dette her litt vanskelig da. Så vi holdt kontakten per telefon. Det var mye nytt for meg. Jeg var jo ikke god i engelsk, så jeg var jo veldig modig. Ja. Synes jeg selv når jeg tenker tilbake, ja, i hvert fall. Visst, ja, ja. Men da tog jeg det som en selvfølge at dette fikk seg. Ja. Ja. Men i hvert fall så ble det veldig stas med Olav med meg. Når jeg hadde fri weekend, så etter hvert så reiste. Først kom Olav opp en weekend for å hilse på. Ja, de måtte jo vite hva jeg nå hadde satt i gang. Ja. Vertskapet ditt, ja. De bodde hos. Ja, ja. For han var norsk. Han var norsk, og hun var amerikansk. Ja. Og så kom han opp og var en weekend, og så neste gang jeg hadde fri, så kunne jeg reise til New York og besøke Olav. Ja. Og da bodde jeg hos en familie, det var jo veldig mye nordmenn der i Brooklyn. Det var der Olav bodde. Masse sørlendinger. Utrolig masse flotte mennesker. Og litt sånn uvant for meg å ha så mange ukjente rundt meg. Ja. Men i hvert fall så var jeg da en weekend. Olav kom og møtte meg på Grand Central Station i New York. Og jeg bodde hos et ektepar som var, hadde vært i Brooklyn i mange år, som var fra Kristiansand. De bodde jeg hos. Det var ikke snakk om å bo noe sammen da. Nei, det var andre tider det. Det var andre tider. Ja, og sånn holdt vi det gående da, et år. Ja. Og jeg
skulle være ett år hos denne familien. Mm. Men så fant vi jo ut at dette hadde vi forlovet oss da. Møttes da på båten i mars. Og forlovet oss i november. Mm. Fikk jeg min første diamantring. Og så gikk jo disse ukene da. Og jeg måtte jo finne ut hva jeg ville. Ja, ja. Men i hvert fall så endte det opp med at vi giftet oss før året var omme for meg. Ja. For hvis ikke så måtte jeg vært ute av USA. Ja. Eventuelt og søkt visum. Mm. Men vi giftet oss. Og bodde da på Trumps hotell i Plaza Hotel i enden av Central Park på bryllupsnatta. Og dagen etter så måtte vi på immigrasjonskontoret. Ja. Og var, altså sikre mine papirer. Ja, ja. Mm. Også, dette her er jo en historie som kunne ha tatt... kunne skrive en hel bok. Ikke sant? Ja. Absolutt. Men hvis vi, altså det var starten, det, ja, det var starten. Kontakten sånn. Med Olav, ja. Og dere ble det da en stund i USA. Ja, var noen år der. Ja. Mm-hmm. Men så ble det jobbskifte, antageligvis, ja. Og dere kom hit til landet. Ja. Kanskje vi skal hoppe dit, og så si hvordan dere havna her på fjell. Ja. Vi kom her i 1960, Olav søkte jobb da fra statene, mm. og farfar, Olavs far, sendte ledige jobber. Mm. Og så var det jo veivesenet som i grunn var, for han var jo bygningsingeniør. Ja. Mm. Og da var det spørsmål om, det var to ledige, det var Buskerud og Telemark. Mm. Olav søkte vel begge, men fikk Buskerud. Mm. Dette syntes han var alt for tidlig, for Olav var jo veldig glad i Amerika. Ja. Og jeg ble jo kjent etter hvert, mm. men i hvert fall enden på visa var at vi reiste hjem. Mm. Han tok jobben, og så kom vi da til Drammen. Mm. Så vi bodde ute i skoger, fikk leilighet der, var jo ikke vant. Det var vanskelig å få leiligheter. Mm. Ja. Bodde der 2,5 år. Og så flyttet vi da til Sankt Hansberget. Mm. Og der var vi også med i misjonsforeninger og Olav i Tanger. Hadde en relasjon til kirka hele veien i USA også. Ja, ja, ja. Der, det var jo veldig viktig der. Mm. Og så var det tomter. Mm, ja. Det var snakk om, og det ble ledig her på gaterøy. Og da så kom dere hit? Altså, kom vi hit da. Huset stod ferdigbygd i 1970. Ja. Så etter det er og da, jo historien. Og så hadde historie. Utviklet seg her, ikke sant? Og da, som du sa til å begynne med her, koblet opp mot kirkeringene, ble utfordret til det. Ja. Satt også i menighetsrådet i Strømsø, i den perioden hvor dette arbeidet foregikk, for innsatsen for å få kirka etablert gikk jo fra slutten av 60-tallet med de herrene, de gamle prestene som du snakket om, fram helt til 84, hvor det ble realisert og flyttet inn og innvielse. Stemmer. Og i disse tidsskriftene og bladene som også er tilgjengelige nå via nettsidene som folk hører på dette kan søke seg opp på, så framgår det jo at Olav Noru, og også Olav, din Olav, Parkett, i en tidlig publikasjon hadde håp om at denne kirka skulle stå ferdig i 475. Altså 10 år før det faktisk skjedde. De var optimister. Så det var sterk optimisme, det var stor ståpåvilje og systematisk arbeid. Ja. Så kanskje du kan fortelle litt om hvordan det føltes, altså den innsatsen og tilbakeslag og sånn, hvordan var dette? For det var jo stadig påfyll med informasjon i kirkeringene, ikke sant? Det var framdrift, det var arbeid. Ja. Hva husker du fra den tiden der? Altså, det jeg husker var jo... vi så jo at det kom stadig nye til.
i disse kirkeringene. Og vi måtte gjøre litt ekstra for å få folk til å komme. Fikk jeg var alltid noen som holdt en andakt. Men så ble det liksom en trofast gjeng som det var stabilt liksom helt til kirken sto ferdig. Så det som har slått meg at dette er jo en veldig sterk mobilisering av nabolag og, og at den bygger relasjoner og står på med denne visjonen om den kirken som kan komme. Og at dette måtte bygge ganske gode nabolag også. Ikke sant? Det hadde betydd en del for det sosiale må det ha gjort. Det har jo vært enormt, du vet, man kjente jo alle rundt her. For det var så mange som var interessert. Så ble kirka altså ferdig etter hvert. Det var en stor fest den 26. august i 1984. Før det så var det jo også sånne kirke altså gudstjenester på tomta gjennom flere år, har jeg sett. Du, det var hver sommer, så hadde man, eller liksom når før skolen begynte, så hadde man mot slutten av august, eller i august, rundt 20. august. Så hadde man gudstjenester på tomta, men du vet, tomta, den ble jo det var jo sånn at kommunen, de hadde jo, de skulle jo holde tomt til kirke, men det var ikke noe selvfølge. Fordi det var jo snakk om å bruke pengene på andre måter enn kirke. Det var en ny bydel, det var store behov rundt her for andre samlingspunkter og tjenester og så videre, så jeg kan jo skjønne at det var en diskusjon. Så det var, men da var det jo sånn at komiteen, eller de som var i komiteen da, og de måtte jo gå god for at det var penger at de kunne skaffe lån ved siden av det kommunen kunne gi og da var det jo kirken bygger som kom på banen rett og slett et fond et kirkelig fond nasjonalt nemlig hvor det var flere eksempler på det samme hvor byer og steder hadde mobilisert for å bygge en såkalt arbeidskirke. Visjonen var jo en ny type kirke, egentlig. Ja, det var det det var. Ja. En kirke som ikke den klassiske langskipa og så videre, men noe som kunne brukes til mer enn akkurat bare kirke, det er aktiviteter for barn og ungdom og så videre og så videre. Det var liksom tenkt på albruk, på en måte. Ja. Men en kirke. Absolutt, en kirke, en kirkerom. Altså en kirke som skal innvies til kirkelig bruk, og der gudstjenesten er sentralt, men allikevel ha en utforming og arealer som var tjenlige for annen type virksomhet knyttet til menigheten. Ikke sant? Ja da, den skulle romme mye. Og det var planen at hele underetasjen var jo sånn laget at det kunne etableres barnehage for eksempel. Det var det. Og det ble jo ikke noe av sånn til å begynne med, men det kom jo til hvert. Det kom jo etter hvert, Men Åse, du fikk jo en helt spesiell rolle i planleggingsarbeidet, og kanskje da mot slutten, og når selve bygget sto der, så skulle du inn. Det skulle flyttes inn, og det skulle være inventar, og det skulle være tekstiler, og så videre. Ja, du kan si det ble jo oppnevnt veldig mange forskjellige komiteer. Og din Olav satt som leder for byggekomiteen, ikke sant? For selve bygget. Han var byggeleder.
Og så ble det utnevnt da en, og dette var jo under byggingen, ja. en inventarkomité. Ja. Det var Bodil, det var Johan Østerhus, og det var meg. Mm. Og så var Paul Reinertsen som arkitekt. Ja. Han skulle liksom være den faglige, da. Ja, men Paul Reinertsen var ikke hovedarkitekt. Nei. Det var Elisabeth Fidjestøl. Så ja. Reinertsen kom inn i forbindelse med interiøret? Eller? Han kom inn i forbindelse med interiøret. Ja. Ja. Og han var ikke fast med, men vi kunne tilkalle han. Ja, han var fagperson. Han var fagperson. Ja. Og du, det er også, riktig å si. Og du også er jo, var jo fagperson i den forstand at du, ja, du jobber jo med tekstiler til... Ja, jeg har jo gjort det. Ja. Og det si litt om det i en butikk her lokalt i, ja, i Drammen. Ja, jeg var jo i mange år i Lunds boligmiljø. Ja. Og Lunds boligmiljø, for de som ikke levde den gangen, hva er det for noe? Det var altså tekstiler, møbler. Ja. Av... finere klasse, ja. For de hadde kvalitets ting, liksom. Og der jobbet du, og hadde kunnskap og relasjoner og sånt. Du var der 20 år, og kunne da sitte i komiteen. Ja, da var jeg nok litt eldre enn 20 år den gangen. Ja. Nei, men jeg tenker på at du har vært lenge i... Ja, jeg var i 20 år. Ja, unnskyld. Ikke sant? Ja. Men du satt der da også med en faglig tyngde, ikke bare som kirketilknyttet og Olavs nærmeste, nei. Men du satt der i egen rett i stor forstand. Ja, ja, altså det var i grunn så moro med den interiørkomiteen. Ja. For vi jobbet jo så intenst, og vi syntes det var så moro. Mm. Og jeg hadde også mange kontakter. Mm. Ja. Når det gjaldt særlig tekstiler og, ja. Kan ikke du si litt helt konkret om hva dette arbeidet bestod i? Altså, da hadde Elisabeth Fidjestøl tegnet bygget. Ja. Det var full fart på tomta. Ja. De startet på høsten i 83. Altså, det var et byggeprosess som gikk på et år. Ja. Det er jo helt fabelaktig, altså, ja. at et sånt stort bygg så smertefritt og raskt ble satt opp. Men midt i det der, ja. Så holdt dere på. Da holdt vi på. Dere har fått et budsjett, eller? Ja, det var sånn at budsjett, altså det som skulle brukes på interiør, det kunne vi ta og bruke det som har kommet inn av innsamlede midler. Ja. Kirkeringene blant annet. Kirkeringene blant annet. Ja. Og det var i underkant av 1 million. Ja. I underkant av 1,183 kroner. Ja. Det er et betydelig beløp. Det er det. Opplevdes det som et betydelig beløp den gangen? Du vet du, vi tenkte ikke på det. Nei. For vi gjorde så godt vi kunne og syntes vi holdt oss godt innenfor ramme. Men du har ikke noe minne om at dere måtte renonsere på kvalitet eller skjære ned på ting? Nei, for jeg synes vi hadde så mange gode kontakter og fikk i grunn godt med rabatter. Ja, nettopp. På mange ting. Ja. Så om det kunne se litt dyrt ut, så fikk vi liksom... Fortell om prosessen her fra begynnelsen av. Dere møttes, og du kom med noen forslag, eller hvordan? Ja, vi kom med forslag. Og vi, det er altså Bodil, du Bodil og jeg, vi var rundt, og det var jo, hele kirken skulle jo ha tekstiler. Det var snakk om gardiner. Det var gardiner. Det snakk om stoler og stoltrekk på stoler. Ja, altså stolene, det ble nok bestemt av byggekomiteen. Jaha. De hadde det på sitt. Okay, ja. Det hørte med til byggeprosjektet, okay. Stolene. Mm-hmm. Ja. Men farvene fikk jo vi være med. Mm. Men ok, nå skal ikke jeg avbryte. Nei. Si hvordan dette ble bygd opp, hvordan dere jobbet fra begynnelsen av der. Ja,
du... Altså, Bodil og du, dere gikk rundt, ja, altså, dere fikk prøve på ting? Ja, ja, vi var jo rundt på flyset. Altså, jeg kunne jo også ta med prøver fra Lund. Ja, fra der du jobbet, ja. Der jeg jobbet. Noe av det kunne vi bruke, kjøpte det da gjennom Lund. Til duker og sånne ting. Mm. Gardiner. En som het Harry Hansen, som drev et agentur her i gata, han hadde, han leverte til storkjøkken, til storhusholdninger, og jeg kontaktet han. Ja. Han hadde også veldig fine stoffer til gardiner. Mm. Så vi fikk jo da gjennom han både gardiner til alle rommene, alle kontorene, peisestua, og i det hele tatt det som var av god kvalitet. Nå har jo det byttet ut en del av det. Jo, men det holdt. Men det har jo holdt helt til for noen år siden. Men akkurat Bodil og jeg reiste jo rundt, det var jo vi som hadde den... Ja, dere som gjorde den jobben. Det var det, ja. Reiste rundt og hadde prøver, hadde møter, og noe ble godkjent, og noe... ble ikke godkjent. Så dere brakte det inn i komiteen, så den godkjenningen du snakker om, den skjedde også innenfor den... I den komiteen. I dette utvalget, i denne komiteen, ja. Dere hadde mandatet til å ta de valgene. Ja. Og det gjaldt også alle serviser og alt ble jo kjøpt inn til 350. Ja. 200 oppe i... fant vi ut, og 150 nede. Ja. Så til sammen 350 tallerkener, kopper. Ja. Både og, til kaffe og til middag. Ja. Bestikk. Bestikk. Så det var liksom alt skulle på plass. Det er morsomt da. Det måtte ha vært inspirerende også. Ja, det var jo kjempe... du vet, vi hadde jo veldig moro også i disse årene her. Men alt frivillig arbeid, i tillegg til alt det andre som skjedde med kirkeringen og familien og jobben. Og, imponerende, vet du. Kirketekstilene, altså en ting er jo det som er for bygget, gardiner og duker og sånn, men kirketekstilene, da snakker vi jo om antipendier, det vil si det som henger foran på prekestol og eventuelt på alterbordet, og så... Stolar, ikke sant? Det som presten har rundt nakken, da, som heter stolar, og disse messaklene. Ja. Alt dette var også en del av mandatet. Der ble det meg, for det var jo da i menighetsrådet. Mm. Jeg var jo også da i menighetsrådet en periode. Mm. Og da var det satt av det var allerede et menighetsråd for Fjell på det tidspunktet. Eller var det fremdeles i Strømsø? Du vet, når de kirketekstilene kom, så var det først etter kirken var ferdig. Ja, nettopp. Ja. Mm. Så det ble da... så vi var 2-3 stykker, i hvert fall ble jeg spurt i menighetsrådet. Ja. Det var snakk om en... for da hadde det vel gått kanskje... fra høsten også, husker jeg ikke akkurat årstallet, men det var snakk om å få liksom begynne med messehangel med tanke på advent. Mm, ja. Så det må ha vært liksom året etter da. Nettopp, altså et drøyt år da, på en måte. Ja, et drøyt år. For da snakker vi i adventstida, det er jo like før jul igjen. Ja. Så det har gått et... så det gikk jo litt tid. Så hvis du skulle være klar til advent, så måtte man jobbe med dette på... Så det var liksom året etter. Men jeg ble jo spurt og tenkte, den utfordringen kan jeg ta. Mm.
og kontaktet rett og slett Lise Skjåk-Brekk. Fortalte hva det gjaldt. Og jeg hadde jo sett en del av hennes arbeider. Synes det var nydelig, det var mye silke, det var mye... Jeg tenkte det må være noe som er litt lekkert og pent. Ja. Og hun hadde jo lavet mange tekstilmessige hagler tidligere. Til andre kirker. Og så fikk vi et utkast. Og nå husker jeg ikke helt om det ble godtatt, eller om vi måtte ha et par utkast. Men i hvert fall så skulle jo disse godkjennes av bispedømme. Og det sørget vel en av prestene for. Ja, for prosedyren er alltid at det som er av fast inventar og kirketekstiler, det er biskopen da, eller biskopens medhjelper på bispedømmekontoret som har ansvar for det. Stemmer. Ja, og den gikk de god for. Og så kunne vi be Lise Skjåk-Brekk om den første messehaglen. Så da var den advent, den blå lilla? Det er den lilla, ja. Og prekestolkledet kom samtidig. Og så kom jo disse forskjellige farvene. Ja. Men vi var tre i den komiteen, men de andre falt i grunn fra etter hvert. Noen flyttet og noen... så det, den ble... Så jeg hadde jo, det var i grunn både Ellingsen og godt samarbeid også med deg. Etter hvert så ble jo det her, for da jeg kom der så var det jo, det var jo messehakler. Ja, de fire. Det lavde vi, det var det Lise Skjåk-Brekk som lavde så alle de fire. Så det kom da fortløpende, vil jeg forestille meg, etter at hun begynte med den første, så kom de etter hvert og ble tatt i bruk. Ja. Og så leverte hun en grønn stola. Stola. Det tror jeg var... Men jeg tror det er riktig nå. Ja. Fordi da jeg kom inn i bildet, det var jo veldig mye senere. Ikke sant? Da snakker vi jo om 2006-2007. Så tok vi vel tak i det igjen, for da var det opp, altså for antipendier var det også. Ja. Men vi var ikke like fornøyde med det hvite, for eksempel. Nei. Så da fikk vi satt i gang en prosess igjen, og fikk supplert både stoler. Og antipendier. Ja. Det er alt det kledet, og så fikk vi da et ekstra hvitt. Dette er jo litt spesifisert, men det er morsomt å vite at du hadde og har en hånd med dette fra starten av, fra før kirka egentlig var, fra begynnelsen av, fra 84, og frem til i dag. Så du, og det siste som du har tatt initiativ til, og som nå blir presentert i løpet av tida før jubileet, eller på året, det er brudestoler. Ja, det synes jeg er så flott. For det har manglet. Ja, nettopp. Så du har hatt, du har vært med, og du har også har et blikk for dette, som er utrolig fint å vite at du holder på den kontinuiteten der fortsatt. Ja, jeg har vanskelig for å slippe det. Og jeg har liksom bestemt meg for at jeg skal ikke si for mye. Nei, men jeg følger med. Jeg tror da at du sier akkurat nok, altså både om det ene og andre. Dette er jo helt fabelaktig. Men la oss sveipe litt tilbake igjen. Ja. Altså, fordi, hvis ikke det er noe mer du tenker på akkurat nå med disse tekstilene og sånt, hadde det vært noen diskusjoner? Det har ikke vært noen problemer eller noen debatt om dette? Dette har gått sin gode gang, liksom. Ja, det har aldri vært det eneste. Alle syntes det var bare helt... De var fornøyd. Ja. Det var pent. Det var, og symbolbruken var jo veldig viktig, men det tog jo bispedømmet seg av. Ja. De kunne gi tilbakemelding på det, og de kunne sette tommel opp eller ned hvis de hadde behov for det. Ja. Ja, nettopp. Nei, det er jo enda en ting liksom, som har med alterutsmykning å gjøre. Det er jo
blomstervaser ja. Til avskårne blomster ja. Og lysestaker. Ja. Og til å begynne med, så, altså, og alteret er jo holdt i en veldig enkel stil, det vet jo ja. De som går i kirka og setter kirka, det det et bord. Ja. Sånn som, sånn, og betydningen av det jo ganske enkel, man samler det rundt et bord, ikke ja. Sant? Det et måltidsfellesskap ja. Som symboliseres på den ja. Måten. Men når det bordet skyves inn mot bakveggen, mm-hmm. og presten står med, skal vi si, med ryggen til mm-hmm. forsamlingen, til menigheten, ja. Ja. Og forretter gudstjenesten ja. Mot alteret, ja. så er det behov for litt størrelse, ja. At det synlig. Og derfor så, si litt om valget av de keramiske, de blå, store stakene og vasene. Du var sikkert inne i bildet der også, vil jeg tro. Eller? Ja, det må jeg virkelig innrømme at jeg hadde. For jeg hadde vært borte i en keramiker ja. I Oslo, ja. Som heter Trine Fürst. Ja. Og det var jo snakk om da, og dette skulle jo være ferdig når kirken sto ferdig. For dette trengtes til innvielsen. Dette trengtes til innvielsen. Ja. Så var det jo spørsmål om jeg kunne ta meg av dette her. Mm. Og da kan jeg huske jeg snakket mye med Paul Reinertsen. Ja. Og vi diskuterte litt, mm. og så kontaktet jeg hun Trine Fürst, som mm. jeg kjente mm. Inne i Oslo, som jeg hadde vært borte, mm. vært inne hos henne tidligere, ja. Og sett hva hun lavde. Mm. Veldig spennende, og jeg hadde jo ikke akkurat noe erfaring på de tingene. Nei. Men så fikk hun da, eller hun, vi fortalte hvordan vi ønsket det. Mm. Og så lavde hun et par utkast, mm. og så endte vi opp med det vi gjorde, ja. Som sto der da i 15-20 år. Ja, absolutt, ja. Mm. Kanskje mer i 20. Ja, jeg vil nok tro det. Og det sto jo helt ja. Til vi fikk dette nye. Ja, fordi den endringen ja. Skjedde jo da av en bestemt grunn, fordi da jeg kom inn i bildet, ja. og ny prost også, ja. Så ønsket vi å flytte alterbordet lenger mot menigheten, ja. Og at presten forretter gudstjenesten versus populum, som det heter, altså at ja. Man står da mot, at man får den fornemmelsen at man er samlet rundt bordet. Ja. Ja. At det ikke er et høyalte liksom, langt der inne, men det er et bord som vi samles rundt. Ja. Hele kirkearkitekturen inviterer jo til det, vil jeg si, ikke ja. Sant? Med den diagonalen og ja. Med stolene som står liksom sånn litt i sirkel, på en måte, eller sånn skrått. Ja. Så jeg synes det var meningsfullt, og da ble de store vasene og lysestakene, ja. De skjermet på en måte for den følelsen av det fellesskapet, og derfor så gikk ja. Vi da til innkjøp av noen og fikk bestilt noen som var litt mindre dominerende, fordi nettopp at de kom da imellom, ikke sant, presten og, ja. Og menigheten. Ja. Men jeg synes de også er vakre. Men du kan si det som skjedde også, var at det ble jo litt slitt ja, der som lyset sto. Ja, mm. Så de ble jo ikke stående rett lenger. Nei, de sto og vippet litt og sånn. Ja, så ja, det, ja. Men det var kanskje flere årsaker, men jeg tenker først og fremst på den, på en måte, den praktiske ja, ja. Forandringen som skjedde ja. Da i måten vi feirer gudstjenesten. Ja. Ja. Men du kan si, den farven synes jo jeg var helt nydelig, mm. og den passet jo veldig godt inn i... Ja, den fulgte jo den samme sporet, den fulgte ja. Jo den samme ja, da, fargen som allerede var der. Ja, det er veldig likt, men... Ja. Mm. Og det var også en keramiker ute på Klokkarstua. Mm. Husker jeg ikke i farten med hundheten. Det skal vi nok finne ut av. Jeg har heller ikke present, så jeg kan si det. Mm. Men der var det jo, hun kom jo også og så, ga litt, eller vi antydet hvor stort vi ville ha det, og så ble det sånn. Mm. Jeg synes dette det er veldig interessant å høre, fordi det har vært en... Altså, det som er hovedinntrykket er jo at dette er en mobilisering gjennom mange, mange år av folk som vil ha en kirke, og som får realisert det.
med gode krefter. Man får noe støtte fra kommunen, det er masse innsamlet midler, og det er fond som støtter opp også slik at det kan realiseres. Og så skjedde jo det sensasjonelle egentlig, at den kirka ble bygd for en rimeligere sum enn budsjettet var satt opp. Den kom under budsjett. Og det er ikke så ofte skjer. Nei. Olav sto jo veldig i bresjen her, for det tekniske, praktiske, byggemessige. Hva husker du om det? Du var sikkert inn i det litt og snakket med han også. Var det et tungt arbeid, synes du, eller var han også... Var det også ting som gikk greit, slik som du husker det? Ja, det var ikke noe... Jeg tror det var så godt samarbeidet. Ja. Og de var så samkjørte. Mm. Ja. Så jeg tror det var... Det var bare... Hørte ikke noe annet. Nei, nei og sånn som jeg har fått det fortalt, så var det også en sånn... på den tida... Det gikk relativt greit og raskt fordi at det var greie priser på materialer og arbeids... Altså det var folk som var ledige og kunne begynne. Ja. Jeg vet ikke, kjenner du til om det var noen relasjoner mellom altså med byggherren og de som jobbet der, eller var det folk som kom inn mer tilfeldig? Det tror jeg bare var tilfeldig. Ja, ja. Men sen sett i ettertid så er det... Selv om det var lange og mange år før en liksom kom i gang... Så når det først kom i gang, så gikk det jo utrolig radig. Vi gjorde det. Ja. Men jeg tenker litt tilbake til de messehaglene, for det ble også søkt av både Lykkes fond, Jares fond, for hvert år. Ja. Så de er jo på en måte... anskaffet av de midlene vi fikk fra disse forskjellige fondene. Mm. Og det er jo en fabelaktig gave og en fin ting at man faktisk kan få støtte til sånt. Ja. Og at det finnes krefter i omgivelsene i byen som er med på å støtte det. Dette har jo fortsatt, altså helt opp til nå, så har det jo gitt ganske romslige fondsmidler til renovasjon av kjøkkenene våre i kirka og så videre. Ja. Og andre ting også. Mm. Jeg vet ikke også om vi skulle brukt litt av den siste tida. Nå har vi snakket lenge og vel, men om du kunne ha sagt litt om den perioden da fra kirka var klar og den forandringen som skjedde. For både befolkningsmessig, ikke sant? Fra en svær eller søndagsskole og mye barnefamilier og sånt, så ble det jo en periode hvor det forandret seg en del, mange flytta. Men så var det også disse spenningene og problemene i staven som gjorde at det ble en stor forandring. Men du hadde også barn som var med og... Altså Even som var aktiv, ikke sant, med kor. Og, kan ikke du fortelle litt om den tida rett etter kirka ble bygd og utover? Ja, altså, for å ta Siri, Kristine Novak, Siri, Kristine Novak og Kirsti Soli, de holdt basar. Det bildet har jeg. Ja. Av de tre. Ja. 12 år gamle. Ja. På forsiden. Så du skjønner, interessen var jo liksom fra... Ja. Familiene var med. Ja. Mm. Ja, og du kan si, når du nevner mine barn, som var jo Lars med... stiftet Syntax, et ungdomskor. Ja. Ja. De holdt jo på i mange år, og det var jo frukter. Det koret ble bygd på, eller det var folk som var med i Klubb 90, kanskje, ungdomsklubben der? Ja, altså den Klubb 90 var jo også Even med. Ja. Flere år. Ja. Husker jeg ikke akkurat de detaljene der. Men det var et engasjement i kirka, altså med ungdom, med kor,
De var på turer sammen. Ja. Altså det var det skjedde mye mye bra der. Ja. Gusrud, Odd Gusrud som ja. Som kateket og ja. Og ansatte der blant andre. Ja, og jeg husker også Fjell Gospel. Ja. Kom jo da. Mm. Var med Per Oar og Eiler ja. Var jo. Ja. Det jeg husker mest fra Fjell Gospel er jo at de var veldig engasjerte. Mm. Ja. Arne spilte vel der trommer. Mm. Din sønn? Min sønn, eller en av dem. Mm. Så de har liksom vært innenfor, og de føler jo enda at de er liksom en del av Fjell Kirke. Ja. Ja, vi ses jo en gang iblant. Ja. Ja da. Mm. Og du som såpass aktiv liksom inn i samarbeid med Johan og så var det ble jo en ganske lang periode da hvor det skjedde ting som ikke var så hyggelige og som gjorde at en del også fant seg andre steder etter hvert ja. Fordi at det ble vanskelig. Hvordan var dette for deg og din familie? Nei, du vet, vi holdt oss i grunnen det kom jo andre inn i menighetsrådet som hadde et litt annet syn enn det vi hadde. Mm-hmm. Eller ja, syn, hva skal jeg si? Ikke akkurat direkte syn. Men følte annerledes enn det vi gjorde. Mm-hmm. Det var jo ikke bra det som skjedde. Nei da, og det, vi bør ikke borre det. Nei, jeg vet ikke helt om mye. Men poenget bare er at dette var jo det var jo ting som skjedde i staben, og det ble vanskelig for staben. Det var folk som slutta, og så ble det kanskje litt at man så litt forskjellig på ting. Noen mente sånn, og andre mente slik. Noe skjedde jo før kirken kom. Mm. Så ble disse motsetningene og den avskalinga da, som gjorde at den etter hvert begynte å orientere seg mer i retning av for eksempel kulturkirke og en åpen kirke for flere og så videre. Du, sånn som du har observert det, du går jo fast i kirka og har gjort det i alle disse årene. Er det en stor forskjell på hvordan kirka var til å begynne med? Altså jeg tenker på hvordan dere opplevde kirka og sånn som den er nå. Er det en stor forandring? Ja, det er jo det. Si litt mer om det også, hvordan du opplever det. Hvordan du ser på den forandringen, da tenker jeg ikke på personer først og fremst, men nei. På måten kirka fungerer på. Ja, kan jeg si den er mer modernisert? Det kan du, det er et begrep som er forståelig det. Og hva legger du i det? Hva er eksemplene på at det er mer eventuelt? Hva er den moderniseringen? Altså, det som har vært tanken med Fjell Kirke er jo at den skulle være stor takhøyde. Mm. Og tilgjengelig? Åpen? Ja, en åpen kirke. Mm. Lå dette også inne i tankene rundt arkitekturen? For, ikke sant? For det at Fidjestøl, og det er jo gjort et poeng av at det er ikke terskler. Nei. Ikke sant? At den er tilgjengelig både sånn for rullestoler, eller, men også sånn mentalt sett skal være åpen og lett å komme inn i. Ja, døren høy mm. og porten bred. Mm. Ja. Det var det, og det har jeg et bilde av Olav og Johan når, rett før kirken åpnes. Mm. Og da er det lagt vekt på. Mm. Og det er det jo kanskje blitt mer og mer. Mm. Men hvordan jeg... Nei, altså det er vanskelig å sette ordentlig konkrete ord på det, fordi at det har med følelser å gjøre kanskje, og det har med tilgjengelighet, men det har også med teologi og forkynnelse å gjøre. For jeg snakket jo med Bjørg, Som mer kvalifisert bedehusbakgrunn. Ja, Bjørg er jo der. Ja. Og at det er en forskjell på det, altså hvordan kirka framstår utad. Mm. Og i den sammenheng så tenker jeg, og det er interessant at
jeg har helt opplevd fra jeg kom inn I bildet og før jeg ble prest også, har sett på kirka som veldig utadvendt, åpen og gjestfri. Ja. Og at det sitter nærmest I veggene der, at folk kommer inn der og trives. Ja. Peisestua, ikke sant? Nært til kirkerommet, med den utformingen den har. Ja. Så det jo noe med at den kirka, og når du sier det nå, at, at det intensjon, det en arbeidskirke som skal ha flere funksjoner. Ja. Og jeg har jo tillatt meg å sammenligne med den der kritikken på arbeidskirke versus kirke, eller unnskyld, samfunnshus eller kirke. En kan jo nå si, uten at det en slags negativ kategori, å si at, ja, men Fjell kirke jo også et slags samfunnssal eller et samfunnshus. Den der, som jeg sier, den jo blitt mer modernisert. For vi har hatt, den utviklingen som har gått nå, ikke sant? Jeg var jo med, fikk jo være med på 25-årsjubileet. Da ga vi ut, altså 2009. Jeg kom jo dit altså ble sogneprest I 2007. Så jobbet vi frem, ikke sant? Fikk inn orgel, nytt orgel. Da ble det elektroniske bytta ut med et pipeorgel, vakkert pipeorgel. En stor... Og så har de på en måte, du har bidratt da, ikke sant, med at vi har fått inn flere av kirketekstilene, fått opp disse vakre antipendiene, altså på alterdukene, slik at, kirkerommet på en måte blir mer og mer komplett også. Og at det en, tenker jeg, en, med de nye prestene som har vært innom, ikke sant, og Kristoffer som, leder gudstjenestene, at det en... Ja, det blir sånn som det var tenkt, altså, men da så klart preget av de forskjellige som til enhver tid får tjeneste der. Ja. Så det jo noe med kombinasjon, tenker jeg også, av det store personlige og frivillige engasjementet som har vært helt fra begynnelsen av, og som faktisk like, om ikke like sterk, vet jeg, men det veldig mange som har et hjerte for det huset og bidrar der frivillig på mange forskjellige ting. Det viser seg jo at... det har ikke vært vanskelig å få frivillige til å hjelpe på mange områder. Sånn var det til å begynne med? Sånn var det til å begynne med. Og så sånn, duppet det kanskje I en periode hvor, hvor det ble vanskelig? Det var jo disse årene hvor det var problemer. Ja, og det var en periode, men så, men så opplever vi nå det samme igjen, at, folk kommer med litt forskjellig motivasjon sikkert. Ikke først og fremst for et sånn veldig sentralt kirkelig engasjement, men at de har lyst til å være med og hjelpe. De vil jobbe for ungdom, de vil jobbe for barn, lage mat, ikke sant? Ja, lage konserter og så videre. Altså, det blir en slags... Det et fellesskap der da, som, som knytter folk dit. Men da, kanskje med litt forskjellig motivasjon. Ja. Men hvor, tenker du kirka skal gå nå da videre? Altså, nå runder vi 40 år, og du har vært med fra lenge før vi, etablerte kirka. Hva ser du for deg? Altså, hva slags misjon tror du det huset, den kirka har her nå, i området i årene som kommer? Ja, det har vært veldig spennende å se utviklingen. Men hvordan den blir, ja. Det har jeg ikke lyst til å tenke på. Nei? For jeg... hele samfunnet endres. Alt endres. Ja. Men Guds hus, det står jo evig. Så vi får bare håpe at folk kommer til kirken, at de finner ro. Det er ofte ingen tvil om at kirka bygd for å være kirke. Sånn, det en menighet som samles der til bibellesning, salmesang og bønn, og vil være en ressurs og vil være der til tjeneste for Gud og for mennesker. Det er poenget, det er utgangspunktet. Ja. Og så forandrer folk seg, så forandrer tidene seg, og så vil det være ulike behov og ulike...
hendelser. Så en kan jo tenke også at, at det som skjer rundt oss i verden, så klart påvirker oss, og gjør at kirka må tenke, og vi som er der må tenke, hva slags tjeneste kan vi nå stå i, til beste for de som vi har rundt oss. Så det, det synes jeg er spennende. Ja. Og at fremtiden dermed blir utfordrende, altså naturligvis, og at vi, som både du og jeg, sitter jo nå med grått hår og er eldre, den ene er litt eldre enn den andre, og det er alltid vanskelig å spå om fremtiden, ikke sant? Vi vet ikke hva som kommer, men at Fjell kirke er bygd der med mange store og varme hjerter, og at den har hatt betydning i 40 år, og at du har hatt din rike, skal vi si, tjeneste der, og har gjort en stor innsats som har betytt fryktelig mye. Ja. Og så må de som kommer etter ta dette videre, sånn som de ser det riktig. Men med det tror jeg skal få lov til å takke deg også for at du ville veksle disse ordene med meg, og takke deg også for det du har betydd, og så står vi fortsatt sammen i den tjenesten på vår måte. Jeg må jo si det har vært en stor glede å ha vært med. Jeg har liksom ikke tenkt over at jeg har kanskje tenkt at noen andre har lyst til å ta over det, for jeg er jo nærmer meg jo 90 år. Jeg har liksom ventet litt med å si ting som jeg synes kunne vært gjort. Jeg tenker kanskje andre nå kan komme inn og legge merke til hvordan skal jeg uttrykke meg? Ja, prøv. Ja, at andre kan komme inn og være delaktig liksom i det synet som jeg har hatt på ta sånt som kirketekstiler, at det blir tatt hånd om, at det blir tatt vare på, at man sørger for at dette varer etter som tiden går. Skal det være en oppfordring? Skal vi sette det som en slags statement til slutt her og se at nå er det på tide at noen andre tar tak i det estetiske, tekstilene, hvordan ting ser ut, og fører det videre, det som du har stått i nå i 50 år. Ja. Åse Harket, tusen takk for praten. Det har vært en stor glede. Du har nå lyttet til en episode av podcasten fra Fjell kirke i anledning 40-årsjubileet 2024. Mer informasjon om podcasten, kirken og jubileet finner du på nettsiden fjellkirke.no. Meld deg gjerne også på kirkens nyhetsbrev for oppdatering om det som skjer her. Podcasten gis ut av Austafjell menighet, og redaktør og programleder er Ivar Flaten.